logged in tonight. Oh, I had some hold to miss, but I'm going to think that. Ja, men hon är så atletisk. Har du haft min? Sant, derfor vil jeg ha din. En ting er lagene jeg hadde ikke kunne leve uten. Den er jeg ganske sikker på. Ok, en. Kirkespepper! Ja, du er nesten inn på det lilla kris, ja. Der er hun til Maria. Det første jeg kjøpte på flyplassen da hun kom her, det var tørkespepper. Hva ville du ikke stjert fra lagvinnene dine? Du kunne det, du!